Min far og fyrer, de bruker å balke til Jalgaren. Og der var det gubben Morten. Ja, gubben skal man se, for han var litt unge. Men i alle fall det er en av min helt farfede. Og der kom han til Jalgaren med balker. Og det ble til kål, så det på morgenseid, så klokken var vel et eller noe når han ga seg i vei, så tablet, så det er tvåtiden når han kom til Alskorke. Og det er i Alskorke, det er jo steintjern rundt omkring. Og så ser dere en oppmålen port som er taküver, og så er det da døra som man kommer inn. Og når han kom der forbi, da fikk han seg noe hvitt som farde inn mellom graver, og han undret hva det var. Men han var just aldri redd av seg. Så et annet sted hadde vel blitt sånn det som det står i kveldstunden, nå er det noe de kaller for, ja, jeg kommer ikke ihåg det nå. I alle fall så nå var han ikke redd av, ja, han var en trosig. Og så gikk han inn på korga, skulle gå inn på korgan og se hva det var. Men når han kommer i porten, det var målt inn i porten, så han kravlede det med hendene for seg. Da var det noe lode som flaugde i famn på han. Og han opptager det, og så åpnet han portjordet igjen og gikk ut, for det var litt månskein i åtfaret. Og så skulle jeg si hva det var. Da var det et hvitt lamp som hadde kommet inn på korgarden. Og når han åpnet det jordet, det portjordet, da ble det glad at de som kom ut, så det var som vi hoste lek på han. Og han ikke var til det redd slag, da han vel aldri trodde stod gatt inn. Men nå fikk han reid på hva det var. Så att det kan vara spökarejer som för det mest så kan de förklaras vad det är för någonting. Och så var det med dig.